Nei, hvis det ikke. Altså, hvis jeg får et annet oppdrag fra annen oppdragsgiver enn politidirektøren, så er det for så vidt greit. Men uansett, så i samfunnsdebatten, så har jeg frihet til å uttale meg om hva jeg vil. Så derfor så har jeg tillatt meg å mene noe om politireformen. Da tror jeg heller bare har en sånn. Vel, denne timen her, så tenkte jeg at vi skulle gå, og vi er jo nå på oppsummerings, altså på oppløpssiden for dere på kurset. Jeg tenkte litt sånn der da. At det er litt viktig at når man snakker om disse samfunnsendringsspørsmålene, at det er jo ikke uten grunn at det er noen dokumenter som er presentert for dere, og at vi har konsentrert en del av undervisningsbudskapet knyttet til hva som skjer i samtiden. Og når vi nå skal snakke om beredskap i slutten av dette studiet, så er det viktig å ha for seg hvilke muligheter det nå ligger til rette for at de som bestemmer, det betyr kort og godt myndig storting og regjering, slik jeg ser det, de har muligheter til å legge inn samfunnsberedskap og sårbarhet som en avgjørende viktig premiss når man skal trekke konklusjoner om hvordan bør vi ordne samfunnet. Og bakgrunnen for at jeg sier det, det er at det er min observasjon, jeg tross alt jobber med dette i mange år, det er at hittil så har det vært alt for fragmentarisk. Hvert direktorat, etter hvert som de har blitt etablert, så finner de på sin måte å organisere det på. Og så får vi episoder at 110-sentralen er registrert sånn. Vi får reformprosesser knyttet til 110 og til altså AMK-sentralene. Og så finner noen ut at dette er faktisk litt dårlig koordinert, og så må man stoppe det, slik som justisministeren måtte gjøre, etter spørsmålet i Stortinget. Så har vi fått politianalysen som ligger på bordet. Regjeringen må treffe beslutning i disse uker. Hvem vet? I disse dager, det vet ikke jeg. Så ligger allerede dokument, stortingsmelding nummer 5, som er pensum for dere. Og den dokumentet der, de kommer jo med følgende påstand. Det er for fragmentarisk, og det er for dårlig koordinert overordnet. Og hvis du da går på Gjørv-kommisjonen, som ikke står her, men som er involvert i alle resonemangene her faktisk, så sier jeg nettopp det samme. Altså mitt poeng, mitt bakteppe for å ta opp dette på slutten av dette semesteret, det er at det er så mange offentlige utredninger som har pekt på de samme svakhetene. Det er fragmentert, det er for svagt koordinert, dette skaper uorden i rolleforståelsen. Hvem gjør hva på de styringsmessige spørsmålene? Justisdepartementets brev, vi har ikke tatt inn datoen, men der har vi jo dette brevet hvor han stoppet og sagt at det er ikke riktig at man på dette tidspunkt tar og plasserer de nye 110-sentralene før vi ser hvordan det blir med politistudien. Og det kommer øyeblikkelig. Så har vi brandstudien, som er altså DSB som satt i gang et utredningsarbeid med følgende spørsmål. Er vår brandberedskap i samfunnet, er det hensiktsmessig organisert i forhold til det at vi har beveget oss fra det å sprøyte vann på et hus, til også å ta hensyn til forebyggende tjenester i langt sterkere grad, dette med informasjonsvirksomhet og tilsynsvirksomhet. Og dessuten har kommunene fått et større ressursbehov, fordi de er små og de har ikke vokst, mens kravene til å få mer inn på brandbudsjettet er større og større. Kompetansekrav, transport av farlig gods langs våre veier. Vi fikk hans spørsmål i første time i dag. Har Rauma kommune spesialkompetanse, utstyr til å håndtere de og de kjemikalier på veiene hvis det skjer noe uhold der? Et godt eksempel. Vi har ny redningstjenesteinstruks som ligger nå i Justisdepartementet. Den er varslet ny i flere måneder. Per i dag så har vi organisering knyttet til to hovedredningssentraler og en lokal redningssentral knyttet til enkelte politidistrikt. Når man da lager endring i politidistriktstrukturen, så innebærer det naturligvis at man må se på hvilke konsekvenser blir det da for de lokale redningssentraler.
Konkret, hvis det da blir, som en viss antydning er, at politidistriktet flyttes herfra med sin ledelse, operasjonssentral og redningsledelsen, så vil den da sitte i Trondheim, eller Værnes, eller Ålesund, eller et eller annet sted. Da får man problemer med nærhetsprinsippet. Ansvarsprinsippet, nærhetsprinsippet. Dette er noe av de dokumenter egentlig som regjeringen sitter på som bakteppe for de beslutninger som må tas. Da håper jeg at i dette studiet så har dere fått syn for at de har så rett i Gjørv-kommisjonen når de sier at det er for fragmentarisk ansvar, slik at dere ser nå på slutten av dette semesteret at det kunne være hensiktsmessig for myndighetene å treffe mer samordnede tanker, slik at samvirket kan optimaliseres. Det var meningen. Ja, kom den nå? Var ikke meningen. Ja. Ja, da kan vi like å ta... Ok, da går vi inn på neste. Det var ikke meningen. Hvordan kom vi da ut igjen? Dette er innlagt test. Se hvordan beredskapen er for høyskolen. Hacka inn. Ja, så det var bakgrunnsdokumentene. Så skal vi se på de konkrete prosessene som pågår. Her, vi trykker på den. Ok. Ja, den kan ta den. Jeg vet når jeg trykker mange ganger så kommer jeg plutselig. Der har vi den, da er vi neste. Nei. Ja. Sikkert mange av dere har vært involvert i interne organisasjonsprosesser. Hvordan skal vi få en bedrift eller seksjon i en kommune vi må trenger å omorganisere oss? Eller vi drøfter i alle fall om vi skal omorganisere oss. Og da kan vi helt generelt, enten vi snakker om på departementsnivå, direktorat, i en bedrift, i en kommune, så er det noen krav som har utmeistet seg til en organisasjon. Det er klart at ansatte vil jo ikke finne seg i en organisering hvis det påviselig er ineffektivt. Og det vil jo heller ikke brukerne. Hvis det er slik at banken jobber direkte ineffektivt, så vil folk ikke kritikk. Så den må være altså måleffektiv. Og for beredskapsetatene så er jo også oppgaven klar. For politiet, etter formålsbestemmelse i politiet, skal man ivareta samfunnssikkerhet og for å sørge for at det ikke oppstår fare, og for helsevesen så er det om å gjøre å få en effektiv og god behandling, ta hensyn til alle, sånn som Naustdal var inne på. Så først og fremst må vi ha en organisasjon som bringer oss fram mot målet. Og målet er som regel i mange lovbestemmelser satt i paragraf 1. Sånn som Naustdal viste i dag, og jeg har gjort mange ganger i forhold til politiet. Akkurat det samme i forhold til brand. Det må være måleffektiv. Deretter så må vi ha en organisasjon som er ressurseffektiv. Vi kan ikke organisere oss slik at omverdenen ser at dette er også ineffektivt. Ineffektivitet har for det første en dårlig effekt på de som ser på oss. Hvis du er beboer i en kommune og sier at i Ålesund kommune, det er så ineffektivt, det gir et så dårlig image. Men kanskje det viktigste, ineffektivitet, gir et elendig motiveringseffekt. Det å jobbe i en bedrift og sitte rundt lunsjbordet og sier, åh, himmel av. Og alle har følelsen av at det er så ineffektivt, det er så demotiverende. Men det å jobbe i en produksjon av tjenester og oppleve det hver dag, det er gode tilbakemeldinger for folk opplever at når du leverer søknader om tillatelse, ja, så får du den ekspedert. Sett ifra tidens krav. De nå har det ryddet opp i bygningsetaten. Jeg kjenner ikke bygningsetaten, men jeg leser jo avisen. Og der har de funnet ut at de har byggesaker som har ligget inne i 6 år. Det gir et dårlig inntrykk i forhold til han på gata
og hun som sitter på kontoret. Det er ikke noe å strebe etter. Vi må prøve å finne organisasjoner som er måleffektive og som er ressurseffektive. Så kommer noe som mange glemmer. En organisering, både prosess og som resultat, den må skape tillit. Det at vi finner en organisasjonsform som skaper mistillit, mistenkeliggjøring. Akkurat nå så er jeg ferdig med et prosjekt for å vurdere styringsmodellen for Politihøgskolen. Hadde et utvalg som vi er ferdig nå. Og i slike evalueringsprosjekter så vil du ofte finne at det er motsetninger mellom faggrupper, kompetansegrupper. Det er ikke noe godt miljø. Det gjaldt ikke på Politihøgskolen, men jeg var borte på en annen høyskole en gang og hadde en sånn evaluering. Og der kunne vi klart se at det var sterke motsetningsforhold mellom nettopp kompetansegrupper. Og det er ikke noe sjelden, enten det er helsevesen eller andre offentlige tjenester. Kanskje det er blitt bedre nå enn det var før. Men poenget for at du skal kunne oppleve en organisasjon som effektiv og god, godt arbeidsmiljø, det er at den i seg selv er tillitvekkende. Du må opptre med ryddighet. Du må være transparent. Du må ikke være slik at når tidens krav vil ha innsyn, nei, dette får du ikke innsyn i. Fordi du aner at det er ubehagelig det som kommer ut. Det bidrar ikke til tillit. Transparente prosesser, transparente organisasjoner, relativt åpent. Det kan være ubehagelig, men dette fortjener demokratiet. Så. Det er en post som jeg har blitt mer og mer overbevist i det siste. Særlig knyttet til beredskapsorganisering. Og det er at man må sikre lokal involvering. Og eller fordi det er det som gir det beste utgangspunktet for samvirke. Og det er noe slik, som vi har vært innom i mange forskjellige settinger i dette kurset, at vi har fått mer og mer syn for at er det noe som er suksessfaktor i krisehåndtering, enten det er brann på Flatanger, eller om det er orkan på Vestlandet eller et eller annet sted, Sogndal, tunnelbrann, så er det det samvirke som er på stedet. Det er det lokale samvirke. Og det får du ikke til hvis du ikke har lokal involvering i tilblivelsesprosessen og i alle fall driftsprosessen. Eller stadiet. Det må være en lokal involvering fordi det er nødvendig å hensyn til samvirke. Og så komplisert, en viktig element her, det er at samfunnet vårt har blitt så komplisert. Det er datateknikk, det er kulturforståelse og alt dette. Politi, brannvesen, ambulanser, alt må jobbe sammen i en tunnelulykke. Det går ikke an å komme en etat og si at dette kan jeg. Som regel så er du i en brann, så er du avhengig av både politi og brann og røykdykker og veivesen og alt sammen. Det synes jeg er viktige elementer som man må ha seg med seg når man skal som forutsetninger for gode organisering, både prosesser og som resultat. Og de store prosessene som vi her i distriktet er preget av og vil bli preget av, er slik jeg har satt opp i går kveld på PC-en min. For det første, samhandlingsreformen. Dr. Naustdal, LRS-legen, var inne på den i dag. I forhold til sosial- og helsesektoren, så er det jo slik drivkraften i samhandlingsreformen er at mer skal ut fra spesialisthelsetjenesten på et tidlig tidspunkt, med den forutsetningen at den lokale kommune, under kommunehelselov og lovverk knyttet til kommune, har ansvaret for vedkommende. Og så er det en del kommuner som sliter med å få til de apparat som må til, og det henger noe med kommune å gjøre. Det er jo sånn, de må jo betale ekstra penger hvis vedkommende blir liggende unødig lenge, vil jeg jo si, på Kristiansand sykehus. Fordi de egentlig skulle vært ute i Halsa kommune, for eksempel. Så er det også et viktig
viktig element som egentlig, etter min mening, det sier jeg ikke fordi jeg politimann, eller politi, jeg har vært jobb i politiet, men jeg tror det for folk flest det undervurdert den betydning relatert til endringer som politireformen har. Jeg tror ikke jeg skal behøve å si så veldig mye om den. Sykehusstrukturen er jo et veldig hot tema i dag eller i disse dager. Men mitt poeng her, det det at både i politireformen og sykehusreformen, så må man ha med seg den forrige mailen, eller foilen, den forrige foilen, som viser forventningen eller kravene, fire hovedkravene til organisering. Også her kommer det inn dette med at det tillitvekkende på prosess og resultat. Så har vi kommunereformen, som nettopp nå sparket i gang. Vi har i fylket i dag, jeg tror det 35 kanskje, kommuner i fylket. Men det klart at den fremtidige muligheten for kommunen å løse beredskapsoppgaver, det vil være avhengig også av hvordan kommunen har størrelse, kapasitet, kompetansepersoner. Herunder har de i beredskapsleder. Kristiansund og Ålesund har jo beredskapsleder i dag. Ålesund har en eller annen konstruksjon som ikke fullt ut beredskapsleder, forstår jeg. Men får vi større kommuner, så vil det virke inn på et mer strukturert arbeid knyttet til beredskapsplanlegging og arbeid med risiko- og sårbarhetsanalyse. Det må vi regne med. Her har vi beslutning om sentraliserte 110-sentralen, som satt på vent i noen fylker, eller det jo generelt satt på vent, men i noen fylker som fikk jo det, særlig i Telemark og Møre og Romsdal, så fikk det konkrete resultater i. Så det jo en avventende beslutning knyttet til denne. Implementering, det ikke noe som av nødnett. Det også en sånn utviklingsprosess som har kommet godt i gang, som i stor grad vil være et pluss i beredskapssammenheng. Så vidt jeg forstår, så alle innsats, altså blålysetatene, vel positive til dette. Og det så langt så det jo som LRS-legen var inne på. Politiet har i alle fall etter en ukes drift meldt om gode erfaringer. Og så skal dette da inn på brann om en gang i 2015, og så det helse. Der har det jo vært litt skyggeboksing knyttet til helsevesenet og så videre, og det vil jeg egentlig ikke kommentere noe særlig om, men tendensen jo det at etter hvert som dette utbygd, så det ganske gode erfaringer med det. Vi får nå se hvordan endelig pakken blir. Men dette i alle fall prosesser som griper inn på spørsmålet eller i støpeskje sammenheng. Da det jo slik at vi har noen konkrete valg som kommer til å måtte bli tatt i løpet av ganske kort tid, knyttet til politiet, sivilforsvaret. Det temaet har vi ikke snakket så veldig mye om, men det ligger altså inne i den NOU-en fra 2013 nummer 5, når det virkelig gjelder, hvor man har foreslått fra dette regjeringsutvalget at sivilforsvarets oppgaver skal bli noe sterkere, og de skal få navn som heter statens beredskapsressurs, heter det. Det det de foreslår. Så men det det ikke noe forslag som ligger inne til endring i geografisk dekningsområde. Så vidt jeg husker, det tror jeg ikke det er. Heimevernet jo i utvalgssammenheng foreslått beholdt, med litt endrede oppgaver. Mer spisset mot konkrete vaktoppdrag. Der har man, som vi har vært litt inne på, dette med lovgrunnlaget og grunnlovens skranke og en ny bistandsinstruksregulering. Men i dette distriktet så vil vel ikke få andre konsekvenser enn at selve lovgrunnlaget blir endret. Så hoveddistriktspørsmålet Men en annen sak var vel noen her som var veldig engasjert, eller var du, Tovan, som visste veldig om heimevernet. Sikkert du har fått med deg forsvarssjefen utspill, som i disse dager kommer om
Det kommer jo en stor debatt nå. Må vi bare ta et skritt videre i retning av et profesjonalisert forsvar? På bakgrunn av endring i sikkerhetsbildet. Men den kommer jo med fullt. Har vi politireserven? Vi har altså politireserve dedikert for dette, denne landsdelen og dette distriktet også. De rulleføres av UP i Stavern. Den er foreslått nedlagt fordi den aldri har blitt brukt i operativ sammenheng, med unntak av den støttet inn som parkeringsbeskyttelse og noe sånt ordensvakter ved siste OL i Lillehammer, bortsett fra det ikke brukt. Nå, når jeg sier man er i støpeskjeen, nå må man også ta de valgene. Skal vi da bestemme oss for å følge utvalget og legge ned politireserven? Det er godt mulig man gjør. Og så heller bruke de ressurspåslaget og få inn i det ordinære politiet. Hvis ikke man gjør det, så er valget kvalig. Skal vi heller beholde politireserven i et litt begrenset omfang, og heller gi den forsterkede oppgaver, og si at den skal brukes? For det er egentlig mening, ikke mening å ha på lager stående et tilsynelatende kompetent personell og ressurser, og så blir det ikke benyttet. Så er det sykehussaken. Den slipper jeg ikke helt da. For jeg synes den er vanskelig både som prosess, kanskje særlig som prosess. Min oppsummering egentlig, for jeg tenkte å være veldig kort på dette her da. Professor Frank Aarebrot, han sa noe veldig interessant på TV-en for 2 dager siden. Han kommenterte, og han er mer ute og kommenterer i dag, sykehussaken på Nord-Østlandet. Han sier, vi må innse at i denne saken så er det ikke primært hensynet til de helsetrengende, sa han. Og når han sier det, det er en tung observasjon. Nei, det som gjør seg gjeldende i slutspurten, det er hensyn til offentlige arbeidsplasser. Det sier Frank Aarebrot. Og særlig høykompetanse arbeidsplasser. For legger du et bygger du ned sykehus et sted, så forflytter du tung og heavy kompetansepersonell, og disse er gift med annet kompetansepersonell, så blir det en forflytning i befolkningsgruppen Molde eller Kristiansund fra et sted til et annet. Og det er det som veier veldig tungt på politikernes bord, sier Frank Aarebrot, som bort på Dagsrevyen for 2 dager siden. I dag har han vist nok utdypet synspunktet. Det synes jeg er sikkert en god observasjon. Men det bør da ikke være slik. Fordi da jeg hadde forelesning her om politiet, så begynte jeg med politiloven. Paragraf 1. Og statens ansvar for sikkerhet i samfunnet. Der står det jo. Det er regjeringens ansvar å gi samfunnet det politi. Samfunnet trenger, står det. Det er statens ansvar, står det. Staten har ansvar for å gi det politi samfunnet trenger, har behov for, står det. I paragraf 1. Og hvis du ser på helselovgivningen, hvor Naustdal var litt inne på i dag, så har jo han også i innledningsbestemmelsene. Det er kommunen, der hvor det er kommunalt ansvar. Det er fylkeskommunen, der hvor det er fylkeskommunalt ansvar. Og det er staten, som har ansvar for å sørge for pasienten og de sykdomsrammede VHL og behandling. Så i organisering av helsetjenester og polititjenester, sivilforsvarstjenester, nødtjenester, så hadde det vært ønskelig at forbrukerinstansene hadde kanskje uttalt seg litt mer. Eller pasientombudet for helsedelen. Hva er forbrukerne tjent med? Hittil har relevante strukturer blitt besluttet på fragmentarisk, og det er ordrett. Ja, det er ikke sitat, men det er altså, jeg har komprimert en setning fra Gjørv-rapporten. Gjørv-rapporten påpeker, og ikke alene om det, flere rapporter peker på at vi har organisert beredskapsmessige strukturer i landet vårt på en all for fragmentarisk måte og lite samordnet måte. Så det er en påstand jeg mener å ha dekning for.
Det er en risiko for at hensyn til ansatt og byråkrati i realiteten har fått for stor plass i beslutningsprosessene. Og da snakker jeg generelt. Det er politi og det er helsevesenet. Det har så lett for å bli slik at brukerne, de som trenger enten det næringsliv fordi de trenger spesiell beskyttelse knyttet til en farlig virksomhet, for eksempel en base, eller det er pasienter, det har lett for at dette blir et spørsmål hvor sterke tillitsvalgte kommer med på banen og driver egentlig diskusjonen på premissene ut fra kanskje ikke hensynet til primært pasientene. Det er behov for et samlende beredskapsperspektiv som ivaretar helheten i samfunnsberedskapen. Så kommer jeg med dette eksempelet her. Kristiansund som oljeby med basefunksjoner for luft og sjø fra Måløy i sør. Det står Måløy. Nei, det er det er en ø der på PC-en, men den kommer streken ikke fram. Til Brønnøysund i sør. Nei, til nord. Og jeg tror det er mange, hvis du ikke har vært ute på sokkelen, som vil bli overrasket når du kommer på sokkelen og ser hvor enorm infrastruktur og byggeaktivitet, hvor krevende materie det er å forholde seg til i storm og orkan og helikopter og så videre. Så kommer spørsmål til dere da. Vil oljevirksomheten og folk flest på Nordmøre, jeg er klar over at man har oljeaktivitet på Nyhamna i Romsdal og alt dette. Det er klar over, det har ikke det med det å gjøre. Det finnes overalt. Men vil de oppleve en svekkelse av beredskapen dersom nytt fellessykehus blir etablert på Hjelset og politiledelsen med stab og operasjonssentralen flyttes til Trondheim eller Ålesund eller rest nedlegges? Eller vil de oppleve det som en forbedring? Det synes jeg er et veldig sentralt spørsmål. Med det utgangspunkt, så mener jeg, og veldig dagsaktuelt, at de som skal bestemme sykehusplanering, de må ta hensyn til det andre sporet. Nemlig det er så nær tilknytning mellom politisporet og sykehussporet, at to ministre må snakke sammen, særlig han ene som er justis- og beredskapsminister er justisministeren. Så når de sitter nå og planlegger politistrukturen, så må de ta hensyn til, konkret, er det slik at det er det likegyldig for oljevirksomheten i Kristiansund, basefunksjonen? Er det likegyldig om de får plassert politistaben i Trondheim eller Ålesund og sykehus på Hjelset? Dette må inn i en samlet vurdering etter min opinning. De to sporene burde vært sett i sammenheng. Hvor det blir, det er for så vidt ikke så viktig. Men jeg vil gjerne ha garanti for at de har tenkt at dette må være mer sammenhånd. Det vil jeg gjerne ha. Hva sier du? Det er egentlig tre. Det er egentlig tre alternativer, sånn som jeg ser det da. Det er ingen tvil om at politianalysen og de har tenkt seg Midt-Norge. Men i Midt-Norge sammenheng, altså politianalysen, de tok ikke, det var 3, 4, 5 elementer de ikke tok med seg. Og som de sa innledningsvis, vi tar ikke med oss. Vi dør ikke redningsberedskapen, vi tar ikke med PST-relasjonen, vi tar ikke med effektiviteten i straffesakskjeden, vi tar ikke med kontinentalsokkelet, vi tar ikke med fiskerisakene. Det sa de jo rett ut. Og det er altså et veldig ankepunkt mot dokumentet. Men sett hvis man vil basere seg på det dokumentet og si 6 til de, så vil det si at dette distriktet vil inn under Ålesund, nei under Trondheim, altså Midt-Norge. Fra Brønnøysund i sør og helt syd til Sogn og Fjordane. Det vil bli konsekvensen, hvilket jeg stiller meg veldig skeptisk til, ut fra disse forholdene. Alternativ 2, det er jo hvis man går litt opp i antall, så vil noen kanskje si at nei, man kan legge Møre og Romsdal sammen med Sogn og Fjordane. Og da vil jeg si, vel, da er det naturlig at man plasserer til Ålesund. Alternativ 3, det er at man baserer seg på fylkesmodell. Hvilket jeg har, men det spiller ingen hva jeg mener, men altså teoretisk sett så vil nok mange si at det er fornuftig med den fylkesmodell. Og hvis de legges til fylkesmodell, så kommer jo like godt
med god hensikt legge dette til Molde. Kan man, det er altså, jeg vil jo tro at oljenæringen i Kristiansund og befolkningen i Kristiansund, jeg vil jo tro at de synes det er mye bedre med et sykehus på Storbakken og en politidistriktsledelse for Møre og Romsdal fylke i Molde, enn at de risikerer å få et sykehus på Hjelset og en politidistriktsledelse i Trondheim eller Værnes. Det vil jeg tro. Nei, men altså regjeringen har jo bundet seg til dette. Og jeg personlig, men jeg skjønner at dere som er på sykehuset kan dette mye mer, men jeg synes det er helt urimelig at når helseministeren for to dager siden på TV-en, det var to interessante innslag på det i Dagsrevyen. En av dem var jo helsedirektøren, når helseministeren da mottok ekspertgruppens rapport, som danner grunnlag for den sykehusmeldingen som skal komme til våren, hvor de sier at det er et opptaksgrunnlag på 60 til 100.000 mennesker for et akutt sykehus. Det sier de. Og i Møre og Romsdal fylke så har det etter min kunnskap så er det ca. 360.000 innbyggere. Kan ikke det stemme? Ja, noe sånt. 356.000 mennesker. I tillegg så har du så store avstander at og med et eller annet sted så har du både sokkelansvar og andre former for spesialt ansvar. Jeg tror det er ingen som i stortingssammenheng til våren vil diskutere for. Vi satser på ett sykehus i Møre og Romsdal. Og hvis noen skulle ha tenkt seg tanken at vi kan klare oss med ett sykehus i Møre og Romsdal, da burde man ha loset seg inn på Vestnes da, for å fange inn søndre del, og ikke bare Molde og Kristiansund. Du er ikke enig? Ja. Ja, men tror du virkelig at det er noen som seriøst tenker på ett sykehus i Møre og Romsdal? I en beredskapsperspektiv så må du jo bygge en beredskapsavdeling der det er flest folk, tenker jeg. Ja, ja. Det er en cirka 20 i hver by. Jo, men du vet, ja, dette kan sykehusfolk med. Men jeg har forstått i hvert fall slik at det å satse på så mange sykehus, da har du virkelig et rekrutterings- og kompetansespørsmål. For du får ikke kompetanseområdene dekket ved så små sykehus som for eksempel Kristiansund og Molde. Men sett i relasjon til, hva er det med utviklet i Trondheim, St. Olav? Det er jo ekspertise innenfor området med professorer og alt mulig. Klarer de det på det mindre, det sykehus som er midt mellom? For eksempel, eller skal vi ha et akutt sykehus? Ja, at ja, men mener du det at, hva vil være den hensiktsmessige strukturen da? Nei, jeg kunne tenke meg at sykehuset ikke har gjort noe etter i Molde, ja. Ja, men det sier vel disse her fagkyndige at det er ikke, det er ikke kompetansegrunnlag for det? De begynner å snakke om det. Mange har lyst til å reversere, men de har gått for langt i utviklingen. Men kompetanse er et kjempeproblem. Det ser vi om. Det er jo vanskelig å rekruttere. Ja, nettopp. Overleger, eksperter, det er vanskelig, veldig vanskelig. Og de er veldig sær på sine, ja. Hvor de vil bo henne. Og ja. Ja. La meg si det at dette her, jeg kan forelese om de forhold som ligger over, men jeg kan jo ikke forelese om dette her. Men det som er sagt foran, det reiser spørsmål for meg, som sier at dette virker litt underlig at ikke det er bedre samkjørt i prosessene. Det er mitt eneste poeng. Velger du Hjelset, må du gjerne dø, men da tror jeg Kristiansund og oljefolket må ha et krav til regjeringen at hva har dere da tenkt med beredskapsspørsmålet knyttet til i det andre sporet. Det er to vidt forskjellige ministerer. Hva? Jeg tenker på populasjonen i Molde og Romsdal. Ja. Hvor skal de tendere da i fremtiden? Skal de rettes mot Ålesund da, for eksempel med altså Molde, hvis du tenker populasjonen i Molde og Romsdal, hvor skal de? Ja, men store deler av Romsdal, de vil jo i dag, allerede i dag, søke til deler av Romsdal, vil jo søke til Åse. Hvis du blir syk på Tresfjorden og Vestnes, så ja. Så kjører du vel til Åse? Ja, ja. Det skjønner jeg. Jeg skjønner absolutt at Molde vil argumentere for å ha sykehus. Jeg har ikke noe problem med å skjønne det.
Men i et fordelingsperspektiv, både på helsetjenester som det er problem med kompetanse, og dessuten dette med offentlige arbeidsplasser, det er også et element. Man kan ikke helt kimse av det. Hvilken tunnel? Fannefjorden? Ja, men for det første så har vel den, den er jo ikke vært stengt noen ganger for ambulansekjøring. Det tror jeg ikke den har. Ja, men Tove, det der storulykke mot kontra, eller i forbindelse med en tunnel, det vil du ha alle steder i Norge hvor det er tunnel. Det har du også i dag, så skal dere da blokkere eller Fannestandsfjorden, altså tunnelen under deg. Men altså den, det gjør seg jo gjeldende begge veier. Ja, du har det. Du redder deg på den. Nei. Men da velger jeg å slutte der. For jeg synes